Ja, nå jeg I Brussel. Dette mitt første besøk som statsråd. Det har vært positivt. Jeg har møtt flere ministre, også I Green Growth Group. Også møtt kommissær Kaniete. Og vi har jo sterke fellesinteresser. Det klart vi ønsker å få på plass en felles gjennomføring med EU om klimamålene I 2030. Jeg synes vi har et godt møte på det I dag. Samtidig som vi også må vise fram der vi ligger langt fremme og bidra inn I prosessene I EU. Særlig på transportsektoren, når det gjelder nullutslippskjøretøy innenfor skipsfart, så gjør jo vi ting som ingen andre egentlig I nærheten av. Og dette må vi også bidra med inn. Og nå etterpå skal jeg holde innledning på et plastseminar her på Norway House, hvor det jo blir å legge opp hvilke ambisjoner Norge har, både for å rydde opp I den plassen som har kommet på avveie, redusere at det kommer mindre på avveie, og også se på mulighet for å redusere bruken av plast, både nasjonalt og internasjonalt.